Han flytter seg jo ikke. Da Color Line-skipet Color Fantasy skulle ut av Oslofjorden i retning Tyskland torsdag, ble det dramatisk. En fritidsbåt ligger foran dem og vil ikke vike. Fy fader. Han kommer til å... Håper de ikke dør? Gud! Håper de ikke dør? Det er verst. Dette er det verste jeg har sett. Stakkars kaptein. Siri Tolfsby filmer hendelsen fra hytta på Hermansbåten i Asker sammen med sin mann, og sier at Color Line-skipet tuta flere ganger. Det var ekstremt ubehagelig. Vi holdt begge pusten og lurte på om de døde eller ikke.